Dette er Nicole Eisenman sin Procession. Og det første som slår en når en står her, er den overveldende størrelsen på disse skulpturene, som er litt sånn framoverbøyde og snodige bakover her. Det er noe som Nicole Eisenman også har sagt, er at opplevelsen av skulptur, det er noe som skjer fra nakken og ned, mens opplevelsen av maleri skjer fra nakken og opp. Nicole Eisenman er også en veldig anerkjent maler, og historiefortellingen er veldig viktig for henne. Og gjennom skulptur så ønsker hun også å fortelle historier. Måten hun valgte å gjøre dette på når det kom til Procession, som er et stort opptog, det var rett og slett å sette alle disse utrolig individuelle og forskjellige skulpturene på rekke mot et punkt, sånn at man får et inntrykk av at de alle går mot et felles mål. Inspirasjonen til denne installasjonen her er kunstnerens egen deltakelse i Black Lives Matter-demonstrasjoner. Og dette motivet med folk som beveger seg i samme retning, det er ikke noe nytt i hennes kunstnerskap. I maleriene hennes så finnes det flere grupper som beveger seg mot et punkt. Men sånn sett så dannes det da en sammenheng mellom maleri og skulptur i kunstnerskapet hennes. På denne siden her så har vi han som blir kalt for flaggbæreren. Men det flagget han går og bærer på, det vaier ikke høyt i vinden. Det er et knekt og stusselig flagg med et kaffekopplokk som henger og dingler. Og helt i enden av denne flaggstangen så finner man da en stakkarslig og håpløs liten ørn. Og sånn sett så ser man da at de amerikanske stolte symbolene har fått seg en knekk. Den kanskje merkeligste figuren i dette følget, det må jo være han her, som ligger på alle fire oppå en tralle med firkantet hjul. Foran han så blir han altså trukket av en kjempe som har tråkket i tyggis. Han er framoverbøyd, og det ser tungt ut. Alt indikerer bevegelse, men det går skikkelig, skikkelig trått. Og denne figuren på alle fire, som kan minne nærmest om Rodin med sokker på, han har Eisenman omtalt som om at han med jevne mellomrom slipper ut da det som hun kaller for en post-trumpiansk gjest. Og det kommer luft fra bakenden, altså med jevne mellomrom. Og dette viser på mange måter essensen i kunstnerskapet hennes, der det tunge og mørke og alvorlige går side om side med det absurde og komiske.